Tack för det. Ja. Det var en lång setning på det som jag fick utfordring om. Och jag ska pröva att komma in om det I hvert fall. Plus något till. Jag tror jag ska starta med eftersom att du sa att nu skulle vi efter lunch så skulle vi liksom ta fatt I lite mer aktuella tema. Så ska jag starta med något som var ganska jordnärt och aktuellt I hvert fall går kväll. Jag var sån rimligt förnöjd när jag la mig här I går kväll efter att United hade klart oavgjort på bortebane mot det gamla Franco-laget från Madrid. Väl en timme senare så stod jag upp och då var jag fullt så förnöjd för jag fick ju inte sova på grund av att det var arbete på byggeplatsen som är den närmaste naboen till där jag bor. Och jag bor sovevärelse är ut mot Svegårdsgatan då. Och klockan var då passerat 12 och det var jag ska inte säga att det var full aktivitet för det är gärdigt att säga, men det var I hvert fall aktivitet invändigt. Och det hörte jag på spikerpistola och bortpistola så bevegelser. Och det är första gången jag har vaknat av det där. Jag vaknade för de par veckor sedan då klockan var 4 på morgonen av lyden av spikerpistola. Så stod jag på då sände jag textmelding till hovedtillitsvalgte I Skanska och lurt vad pokkerna de höll på med. Och bad dem att ha sig upp av sängen och göra jobben sin eller slappfisken. Det sista jag sände jag inte då, men han ringt mig om morgonen och så sa han det att ja men vi har inte några folk på inplatsen här. Och det är ett svårt byggeprojekt och de har inte egna ansatte. Och dessutom så var det visst något med att de har sökt och fått godkänt tillåtelse att jobba en period på natten för att det var något arbete som var helt avhängigt av kran och kranen var kun ledig på natten. Det var inte något kranarbete igår I vart fall. Och inte till natten eller. Men det att det finns inte folk på den platsen, det är inte någon ny problemställning för oss. Och hur ska då vi då klara håndhäva ett regelverk, goda bestämmelser I överenskommelsen våres när vi faktiskt inte har tillitsvalgte på en del av byggeplatsen? Det är en stor utmaning. Nu är jag ju på en maillista till en Boje Ullmann och den fick jag och han sände ut någon sån här byggeplatsbesöksreferat av att öppna en igår morges och då hade han varit inom den samma byggeplatsen borte I Svegårdsgatan och han omtalade den bara som exotisk. Och det är nog riktigt. Men som sagt jag ska säga lite om det verktygen som vi nu fick genom de sista tarifförhandlingarna I överenskommelsen våres. Och jag vill säga vi har goda verktyg. Vi har goda verktyg I lovverket våres. Vi har haft bra verktyg I överenskommelsen och vi har fått ännu bättre verktyg efter det sista tarifuppgöret. Så grovt sett så är inte det det står på. Verktygen är god. Men jag vill också då säga som gammal tømrer att det är viktigt att du brukar verktygen. Och jag har ju personlig erfaring med det att om jag så bomme på spikern så är det inte beständigt att det hammaren är något galet med. Någon gång så är det också han som slår och det är nog en utmaning för oss framöver och klarar vi som organisation och hanterar det regelverket och de goda bestämmelserna vi har fått I överenskommelsen. På många måter så är den situation vi står uppe I nu och kanske de månaderna framöver det är på något sätt en fagpröve för det regelverket för oss som organisation klarar vi att hanterar det. Då var det väl nere där. Lite tillbaka till landsmötet våres. Vi ska peka på några riktningar eller Det är otroligt att det hjälper när man håller rätt vägen. Vi hade en svår diskussion. Vi har haft det I mellan uppgörarna. Vi hade för landsmöte. Det gick väldigt mycket knyttat till den bemanningsavtalen och menar vi faktiskt att de inledde, alltså de ansatte I bemanningssällskapen, vikarbyråerna ska ha en egen överenskommelse eller ska
tariffavtalens omfangsbestemmelser også omfatte de innleide. Og der var det sånn. Her blir mer og mer spennende. Og det var den jeg trykket på. Ja, jeg bare kom på den på siden. Ja. Sånn, bare det. Etter en diskusjon på landsmøtet, og i forkant av landsmøtet for så vidt også, så fattet vi vel et ganske entydig vedtak, som sa at landsmøtet mener at lønns- og arbeidsvilkår og rettigheter ellers for innleide arbeidstakere fra bemanningsselskapene skal følge de lønns- og arbeidsvilkårene som gjelder i bedriften de er leding til. Og at omfangsbestemmelsene i overenskomstene må derfor utvides slik at de også omfatter innleide arbeidstakere. Og noe av begrunnelsen for å få det inn er jo at vi mente at bestemmelsene står sterkere i det øyeblikket, eller eventuelt hvis vi får en blå regjering. De kan alltid svekke loven, men det er vanskeligere å svekke overenskomstene. Så det å ha en dobbeltsikring der var viktig for oss. Så ønsket vi også å ha på plass bestemmelser i overenskomstene, fordi at vi mente det var enklere å tviste eller fortolke de bestemmelsene sammen med motparten som på en måte har vært med i den prosessen det er å lage bestemmelser i overenskomstene, enn ved lov. Hvor jussen er av en helt annen fortolkning enn bestemmelser i overenskomstene, som noen gang kan bli laget i hektiske perioder, men uansett hvor partene kan være enige i intensjonene på hvordan dette skal fortolkes. Hvor den kan gå tilbake og gå gjennom hva som faktisk ble gått gjennom den natta hvor den endelige teksten kom. Og så har vi, og det er nesten det viktigste av alt, det er vi må ha på plass bestemmelser som gjør det sånn at det greieste for bedriften er å ansette folk, rett og slett. Og derigjennom styrke det organiserte arbeidslivet. Det kommer seg inn om flere ganger. Det hjelper ikke oss bestemmelser vi har for bemanningsbedriften hvis utviklingen av den bransjen er at de tar en stadig større del av arbeidsmarkedet. Det organiserte arbeidsmarkedet er helt avhengig av at det store, store flertallet faktisk jobber i produksjonsbedriften. Etter landsmøtet og før oppgjøret så fattet forbundsstyret vedtak den 24. januar om at det fremmes krav om egne bestemmelser for innleide, gjeldende for innleiebedrifter og for ansatte i utleiebedriftene. Bestemmelsene skal sikre at innleide får lønns- og arbeidsvilkår som om de var ansatt i innleiebedriften. Her gjøres mest hensiktsmessig gjennom eget bilag i eksisterende overenskomster, og dagens prinsippavtale for bemanningsbedriftene videreføres ikke. Så vil jeg si litt om arbeidslivsmeldingen. Den kom omtrent i det samme vase, altså på slutten, jeg tror det var på slutten av 2011, etter landsmøtet vårt, midt under tarifforberedelsene. Omhandlet mye annet, men den sa også en del ting om bemanningsbransjen, som for så vidt var nærmest et ekko av den diskusjonen som vi hadde på vårt landsmøte. Og grunnen til at jeg trekker frem det der er at bemanningsbransjen på en måte henger sammen med mye annet som jeg for så vidt var inne om. Det er en uthuling av det organiserte arbeidslivet. Men vi ser også det at brudd på en del bestemmelser, arbeidsmiljøbestemmelser, allmenngjøringsbestemmelser og for så vidt også skattebestemmelser og så videre, har nok et betydelig større omfang i den bransjen der. Og nå snakker jeg nok kanskje spesielt om de mindre bedriftene, men også store utenlandske bemanningsbedrifter som opererer over flere land. Så vi har... Det er en bransje som på den ene siden er sånn som de selv beskriver, en vikarbransje som vi sier helt ok for oss, vi har behov for det, hvor folk
kan komme inn om som ønsker en periode av sitt liv og jobbe som vikar fordi at de skal ha en lang friperiode og reise jula rundt, og det jo sånn de selger den bransjen der. Det en veldig liten del av den, men det også en del av bransjen. Og så har vi på en måte den andre ytterligheten som vanskelig for å beskrive den på en annen måte enn at det dreier seg rett og slett om trafficking av arbeidsfolk. Dønn useriøs og helt på grenser til, og over grenser til svart økonomi og verre tvilsomme forhold. Så det du kan si, det som mellomrommet mellom det seriøse organiserte arbeidslivet og det dønn kriminelle, der befinner deler av bemanningsbransjen seg. Og det helt klart at ansatte også i bemanningsbransjen, eller ansatte i bemanningsbransjen, kommer dårligere ut på omtrent alle slags arbeidsmiljøstatistikker. Det ble laget en rapport fra Arbeidstilsynet som kom etter ferien i fjor, som slo fast det der. Arbeidstilsynet har lagt fram skadestatistikken sin for fjoråret, den kom nettopp. Den slår fast det der, og de kommer inn på det samme. Ansatte, midlertidige ansatte, som havner på en måte mellom flere stoler, det ingen som ivaretar dem, og de blir ofte satt til det tyngste arbeidet. Så det dreier seg om mer enn bare lønnsbestemmelsene. Likebehandlingsprinsippet dreier seg om mer enn bare lønn. Det dreier seg om det arbeidet de blir satt til, og det dreier seg også om blir de inkludert i arbeidslivet vårt. Vi kan sikre lønna deres, men blir de inkludert i arbeidslivet vårt på samme måte? Helt klart nei. Så jeg synes fagbevegelsen skal stå for en utvidet forståelse av likebehandlingsprinsippet. Så før oppgjøret startet, det lett å slå seg på brøstet etter at oppgjøret var ferdig og være jævlig stolt over den fekte, og det har jo egentlig all grunn til. Men det kom ikke av seg selv. Vi gjorde et innmari godt forarbeid, så enkelt tror jeg vi skal si det, på de bestemmelsene der. Vi visste det var veldig tunge bestemmelser å få gjennom. Det var vel en del også i LO som mente at dere var i overkant ambisiøst, kanskje, og prøve å få til, sammen med en del andre tunge krav som vi hadde inn. Men vi gikk gjennom alle tenkelige innsigelser som kunne komme fra arbeidsgivermotparten. Fortolkninger, det var tenkt gjennom. Vi hadde også lest gjennom det vi mente fantes av bestemmelser i andre overenskomster som omfattet innleie. Og vi fant jo blant annet flere gode der, så det var ikke Norge, det var første gangen. Den så jo veldig mye til den danske industrieoverenskomsten, som hadde gode bestemmelser knyttet til det her. Og som sagt, vi var enige om å legge det i et eget bilag, for å forhindre diskusjon om eksisterende tekster i overenskomsten, som vi mente ville ta veldig mye tid og krefter fra forhandlingene, så derfor så laget vi en enhetlig tekst som vi foreslo inn som et eget bilag, så slapp en å endre på historiske tekster som alle sammen vet som har vært med på her, er utrolig vanskelig. Og ikke minst så var da spørsmålet, for vi visste at herre kom til å bli igjen til siste natta, og det du da må ta en vurdering på, vil motparten ta en konflikt på det her? Og da var vurderingen, i hvert fall fra ganske mange av oss, de vil nok henge med på kravet her helt til siste natta, men å ta en konflikt på noe de egentlig har gått ut offentlig i lang tid og sagt de for, hvordan i all verden skal de forklare det til opinion? Vår vurdering var at det kom de ikke til å ta, og det viste seg jo at det faktisk var rett. Det er det som har glemt å trykke her. Og her et av eksemplene. Og han hadde jo vært ut flere ganger, Furulund, fra NHO Service. Det som var så bra var jo at NHO Service, både gjennom oppslag, men også gjennom kronikker og andre avisinnlegg,
og NHO-representanter hadde gått ut, og vi kunne ha dokumentert det, at de argumentert for vikarbyrådirektivet fordi at det drev seg om fleksibilitet, og at det aldri hadde drevet seg om kostnader. Bildet her var fra en høring som var som SV på Stortinget gjennomført I forbindelse med det styret vi hadde rundt og før vedtakelse av vikarbyrådirektivet, hvor den igjen gjentok det. Og det som det fine jo at mye av dere der fortsatt legger ut på hjemmesiden til NHO Service, selv om kan du si at de har korrigert synet sitt litt det siste. Som sagt, det ble laget et veldig omfattende bilag til overenskomsten. Det mye tekst, det mange bestemmelser, det mange paragrafer, og det en god del tillitsvalgte som har ringt inn og spurt på hvordan de skal fortolke det, og hvordan de fortolke det andre, og så videre. Og da det et enkelt svar å gi mange ganger, som de forstår, det hva har vedkommende ville hatt krav på hvis den har vært ansatt? Og når de finner ut at det så enkelt, da klarer de å håndtere det. Men det et annet område som jeg vil si viktig, men det ikke sikkert at vi har fått det under huden på alle tillitsvalgte så langt, det at vi har flyttet veldig mye ifra de ansatte og eventuelt det de har av tillitsvalgte I bemanningsbedrifter over til tillitsvalgte I innleiebedrifter. Og det var bevisst, og det viktig. Det vil si at de kan bistå nå I forhandlinger når bemanningsbedrifter har tariffavtale, og de kan ta opp mislighold med innleier når bemanningsbedrifter ikke har tariffavtale. Og dette her jo kanskje den bestemmelsen I overenskomstene som NHO Service har vært mest rasende på. Og det har nok av det vi har hørt vært rimelig varmt innenfor NHO-systemet, hvor da norsk industri akseptert mener dem, og endre prinsippene hvor det var innenfor bedrifter at all myndighet skulle legge I forhold til å avklare arbeidsforhold, og at de har flyttet det over til en tredje part, som da hele gangen, innleiebedrift og innleiebedriftas tillitsvalgte. Men det her viktig for oss, og det også viktig fordi at vi har, som jeg har sagt tidligere, vi har nok den erkjennelsen at det vil kun være I innleiebedriften. Vi har stabile organisasjonsforhold, stabile tillitsvalgsforhold og stabile partsforhold som kan ivareta bestemmelsene I lov- og avtaleverket. Vi skal gjerne organisere I bemanningsbedriften, men den stabiliteten som et godt partsforhold bygger på, vil vi nok aldri oppnå. Og her det tekstene som da kommig, hvor vi også sier at hovedavtalen, kapittel 6, gjelder også I forhold til innleide med da følgende unntak, og det de unntakene som refererte til. Så etter oppgjøret, jeg hadde jo lært av noen gang tidligere hvor du har innført bestemmelser, så du så innmari fornøyd med bestemmelsene at du konsentrerer deg om noe helt andre ting. Så fant vi ut at, eller vi erkjente jo det at det neste halvåret innmari viktig. Hvis vi ikke klarer å få bedriften og partene I bedriften til å håndtere bestemmelsene I tråd med intensjonene I løpet av det første halvåret, så ville det bli utrolig vanskelig å komme på høstparten og så begynne å rette opp. Det som ble etablert det første halvåret vil sette standard for bransjen. Så det ble utarbeidet informasjonsbrosjyrer. Vi hadde en drøss med konferanser, både I forbundsregi, avdelingsregi, og også de enkelte klubbene. Vi har tariffråd knyttet til de største bransjene våre, hvor dere også gått gjennom med dem som sitter der. Og som sagt, veldig mye var konsentrert rundt det første halvåret. Og som jeg startet med, vi har anser dere som en stor prøve for om organisasjon Fellesforbundet på en måte har den styrken som vi ønsker å like å si at vi faktisk har I store forsamlinger som denne for eksempel.
Det som vi synes var litt merkelig var at arbeidsgiverne var helt still. Vi gikk, det var nesten sånn at vi gikk og snakket til hverandre og hørte med de andre bransjeansvarlige. Har dere hørt noe fra deres arbeidsgivere? Og ingen hadde hørt noe som helst. Vi kom til ferien, og det var tyst som grava. Og utover høsten så var det like stilt, så ut i oktober så begynte jeg å ta av enkelte plasser. Først norsk industri, og jeg tror på byggsida så hadde vel hvertfall pyntet av julegatene før det virkelig tok av. Men når det tok av, så tok det av til gangs. Og blant annet så gikk jo da han som var forhandlingslederen for norsk industri og hadde skrevet under protokollen, han gikk jo da ut og sa til dere her, ja, det rene gale, Mathias. Og kom med påstander om at likebehandling ville da kost arbeidsplasser. Det nye var jo at tillitsvalgte gjerne hadde tatt opp i sine bedrifter en del problemområder rundt innleie. Blant annet med det at de kunne få kvalitetsproblemer, det var lavere produktivitet, og vi hadde store språkproblemer som da ofte var knyttet til, altså en ting at det knyttet til hvordan du utfører arbeid, men det viktigste jo at det også knyttet til rett og slett sikkerhetsspørsmål, og vi kunne vel de siste årene nok oppsummere med å si at bedriftene hørte på oss, men de oppfattet ikke de problemene som noe spesielt stor. Men nå, på slutten av året, når det var snakk om likebehandling, de fant ut at de skulle ha samme lønn, da kom de sprengende og sier at ja, men faen, de kan jo ikke ha samme lønn da, for de produserer jo ikke like mye som dere. De har ikke den samme kvaliteten, og dessuten er jo språkproblemene kjempestore, så vi må jo ha en eller annen forskjell her. Så, der vi står nå, særskilte utfordringer fremover. Det vi nå har skjedd, det har kommet, og det kom på slutten av fjoråret. Det var krav om å flytte frem de lokale lønnsforhandlingene, altså krav om reforhandling av lokale avtaler, hvor det lå inn at det skulle være lavere minstesatser. De kom med plutselig nye stillinger som ikke har vært der før, som var helt beregnet på akkurat de innleide utenlandske arbeidstakerne. De lokale avtalene hvor det var vanlig mannsynlighetstillegg, så kunne jeg en del bli enige om at vi forhøyer ikke minstelønner, men vi legger ganske mye på ansynlighetstilleggene, og det er jo ikke noe diskriminerende i det. Vi fikk en diskusjon om de innleide, og de har jo hatt det stundet, så den var ikke ny. Er de innleide stedlige ansatte, eller er de pendlere? Vi har overenskomstbestemmelser som sier at er du pendler eller utsendt, reisende, så skal du selvfølgelig ha dekket kost og opphold og alt det der, og noen har noe, også tillegg for å bli sendt ut. Og vi har arbeidstidsbestemmelsene som nå skal reguleres av lokalavtalen. Og vi hadde jo flere eksempler på at ansatte i bemanningsbedrifter, hvor bemanningsbedrifter har sagt at dere er lokalt ansatte, og det står i den lokale ansettelsesavtalen, eller den enkelte sin ansettelsesavtale, så skal de da ha arbeidstidsordninger som pendlere. Så der må jo vi si til årets tillitsvalgte at hvis de kommer og sier at vedkommende er lokalt ansatt uten de tilleggene som en resende egentlig har krav på, så kan du heller ikke få en pendlerordning, eller en gjennomsnittsarbeidstidsavtale. De har jo hatt en langvarig praksis med å ha arbeidsavtaler hvor det har stått at de er lokalt ansatt, og så har de snudd seg, så har de gått til arbeidstilsynet ofte, så har de søkt om arbeidstidsordninger fordi at vedkommende er reisende, og så har arbeidstilsynet gitt dem gjennomsnittsberegninger eller arbeidsrotasjoner fordi at de er pendlere og har behov for å komme hjem til sine hjemland. Så dere også velger fra den øverste hylle, det er en av de mulighetene, eller det er en av de verktøyene vi nå har fått, så vi må passe på at våre tillitsvalgte passer på. Er de lokalt ansatt, så skal de være så gå inn på den lokale arbeidsgiveravtalen. Kjem kravet om at de må få hjemreser, det er helt i orden, men da skal det jagge bli dekket hjemreseordninger for dem, og kost og logi på sted. Og så får vi en utfordring med omgåelse ved innleie, at innleie blir
entreprise. Så igjen, vi må sikre det nødvendige fortolkningene av bestemmelsene at det skjer I løpet av første halvår for å hindre at omgåelser etablerer seg. Her et eksempel på sånne avtaler som en plutselig kom sprengende med rett før jul. Vi oppfattet det som at herre avtalene var så godt utarbeidet at herre hadde bedriften utarbeidet selv. Sannsynligvis har de fått dem fra NO Service, hvor da bemanningsbedriften hadde vært på en skjarmoffensiv til en god del bedrifter rett før jul, og sagt at vi har noen forslag til løsninger som medfører at dere ikke behøver å betale noe mer for dem. Og som sagt, her ser dere for eksempel, plutselig så kommer de inn med språk. Når vi har holdt på å slette med å få en språkkrav I forhold til sikkerhetshensyn I flere år, som de har avvist, men nå skal de ha språk inn I lønnsavtalen. Så her står det nok, her ligger det nok en del ting foran oss. Så etter første fra innleie til entreprise, jeg vil ta et eksempel her, og det gode eksempelet fra AF. Der fikk de på plass en avtale hvor bedriften akseptert å ikke bruke innleie på noe annet enn når det snakker om kortvarig behov, ikke som en permanent del av bemanningsstyrken som de fleste I dag har gjort. Samtidig, og de to sakene her har ingenting med hverandre å gjøre, Så leste vi fra NRK Østfold, hvor da direktør I AF Bygg Østfold avviser påstandene fra Fellesbundet da, om en portugisisk bedrift som da har leid inn folk til AF, og hvor de tillitsvalgte I AF har avtale om innleie til 1.8. Der det da sendt ut orientering om at fra første så da avtalen endret karakter ifra å være en innleie til å være en underentreprise. Så får vi se I løpet av uka her da, Arne, om det blir en uenighetsprotokoll, eller om bedriften har tenkt seg godt om. Poenget, herre ikke den eneste saken, vi har flere på vink. Og Norges største byggekontrakt, som den ble reklamert med, bygging av Aker sitt hovedkontor på gamle Fornebu, som hent har fått 2 milliarder, de har lagt inn akkurat det samme firma. Og jeg spurte tillitsvalgte, Har de lagt inn likebehandlingsprinsipper? Har de lagt inn minstelønna? De har lagt inn minstelønna, så det dreier seg inn I hampen så mye peng. Her det vi spilte inn I forhold til den problemstillingen på en proposisjon. Og for å si det kort, den proposisjon om likebehandling vikarbyrådirektivet som kom, innmari god, men den har et høl, og det hølet så stort at det burde vært sett. Og det dreier seg om Vi har ingen som kan avklare om det innleie eller underentreprise. Vi kan ikke ta det gjennom tvistesystemet vårt I overenskomstene, og det heller ingen andre som kan gjøre det. Vi har sagt at arbeidstilsynet må få den muligheten. For dagens regelverk tilsier at vi skal ta privatrettslig søksmål, og det for tungvint å håndtere. Så her må vi få på plass. En bedre ordning, og det har vi for så vidt spilt inn da, til den neste tiltakspakken. Så avslutningsvis, bidrar bestemmelsene til økt organisering og tariffavtaler? Ja, våres erfaring fra allmenngjøringen tilsier at det flere som vil organisere seg for at de oppdager det, at de har noen rettigheter som de må ha hjelp til for å sikre seg. Men mange av dem kommer fra en annen kultur. Det å bygge opp organiserte forhold, tillitsvalgte I bemanningsselskapene, en stor utfordring, for den kulturen de kommer fra ikke basert på lokale tillitsvalgsledd og lokale forhandlinger. Den basert på at du tar en telefon, og så kommer det noen å ordne opp. Det litt mer problematisk til oss. Vi ser kortsiktigheter I den bransjen sånn at det veldig vanskelig å få opprettet tariffavtaler. Og du kan snakke med flere som sier at jo, de skal gjerne organisere seg, og de vil organisere seg I det øyeblikket de får fast arbeid. Nå de bare så vidt innom, og de håper å få seg fast arbeid. Så jeg vil si, vi skal organisere og opprette tariffavtaler, men
det ved å redusere bemanningsbransjen og øke andelen ansatte I produksjonsbedriftene, en vil øke organisasjonsgraden og dermed tariffavtaledekningen. Takk for meg.